En god helsepolitikk det forutsetter blant annet at pasienter har god tilgang til effektiv og trygg legemiddelbehandling. De fleste pasienter i Norge har god tilgang til nødvendig behandling, men det er likevel slik at norske pasienter på noen områder har et dårligere behandlingstilbud enn pasienter i andre land. De svenske forskerne Wilking og Jönsson publiserte i 2009 en rapport som sammenligner kreftpasientenes tilgang på medisiner i ulike land i Europa. Rapporten slår fast at Norge fortsatt bruker mindre av flere typer kreftmedisiner enn hva mange andre land i Europa. I 2007 så brukte Norge mindre penger på kreftmidler per innbyggere enn både Sverige, Finland og langt mindre enn Danmark. Derimot så gir selvfølgelig ikke rapporten et helt dekkende bilde av behandlingstilbudet til kreftpasienter, fordi de ikke omfatter nettopp andre behandlingsformer enn legemidler. Likevel gir rapporten grunn til bekymring for at tilbudet til norske pasienter henger etter utviklingen i andre europeiske land. I Høyres regjeringstid så fremla vår helse- og omsorgsminister Ansgar Gabrielsen en stortingsmelding om legemiddelpolitikken. Og Stortinget slutter seg der til flere tiltak for å styrke pasientenes tilgang til trygg legemiddelbehandling. Dessverre ser vi at disse tiltakene ikke er fulgt opp av dagens regjering. Statens legemiddelverk har anbefalt at refusjonsordningene med blå resept bør utvides til å omfatte 9 legemidler til pasienter med kols, kreft, schizofreni, beinskjørhet, blodpropp og restless leg syndrome. Legemiddelverket vurderer at refusjon for de aktuelle legemidlene vil gi pasientene et bedre behandlingstilbud og dermed bedre helse- og livskvalitet. Legemiddelverket har også vurdert at dette er kostnadseffektivt, blant annet fordi andre helseutgifter her da kan reduseres. Et konkret eksempel er at Legemiddelverket vurderer at barn og voksne med leukemi eller magekreft kan få en betydelig helsegevinst med flere gode leveår dersom de får et aktuelt legemiddel på blå resept. Både Legemiddelverket og Kunnskapssenteret for helsetjenesten mener at pasienter med benskjørhet kan spares for store helseproblemer relatert til bruddskader dersom de får en medisin som forebygger slike skader. Helsemyndighetene anslår at samfunnet bruker 4–5 milliarder kroner på å behandle brudd relatert til beinskjørhet, og påpeker at bedre legemiddelbehandling også kan redusere disse utgiftene. På samme måte kan bedre legemiddelbehandling mot kols og redusere behovet for akuttbehandling på sykehus. Regjeringen Stoltenberg har derimot ikke funnet rom for å gi refusjon til et eneste nytt legemiddel i sitt budsjettforslag. Dermed påføres pasientene unødvendige helseproblemer, og samfunnet må bruke store ressurser på reparasjon og behandling. Dette er stikk i strid med mye vi har snakket om i dag, nemlig samhandlingsreformen, som handler om å forebygge mer og reparere mindre. Dette forsterker også de sosiale helseforskjellene, for vi vet at effektiv behandling er forbeholdt de som da kan betale for hele regningen selv. Høyre, vi mener at pasienter i Norge må få bedre tilgang til ny og effektiv legemiddelbehandling. I vårt alternative budsjett setter vi av midler til å innføre forhåndsgodkjent refusjon på blå resept for legemidler for behandling av kreft, kols, schizofreni og beinskjørhet. Fra Høyres side så ser vi på dette som en god investering i bedre helse for pasientene og en bedre bruk av ressursene i helsetjenesten.